Kvakk. Hm? Hva er det, Mikkel? Jeg starta nå. Hva starta du? Hallo alle sammen, og velkommen til en infovideo på Mikkels YouTube-kanal. Mikkels YouTube-kanal. Ja. Jeg har blitt valgt til å prate om informasjon i dag, så ja. La oss sette i gang. Nå ser jeg hva som står her. Det er bare jeg som kan lese det, ok? Ja. Så, ja, det står her at jeg beklager at det ikke det kommer så mange videoer. Du kak? Ja, hva er det, Mikkel? Du må snakke engelsk også. Snakke engelsk? Jeg kan ikke så godt engelsk, jeg. Men du må jo snakke engelsk. Hvordan snakker man engelsk? Ja, bare snakke norsk. Ok, ok, sorry. Det var ikke meningen å... Ja, ok, sorry. Ja. Sorry for det, folkens, men jeg er veldig ny på sånne infovideoer. Ja, bare sett i gang, da. Ok, da. Det er bare spennende, dette her. Men, ja. Det står her da, sorry at det ikke kommer så mange videoer på kanalen til Mikael, fordi han har en jobb. Og det gjør meg litt lei meg, fordi han må alltid strave fra meg når det er jobb. Men det går noe bra det da. Ja, jeg vet med det da. Men det er jo litt trist da. Så jeg må være noe. Kan du alltid se her for å hjelpe deg da? Alle sammen. Men det går noe fint det. Du har jo... Han kvakk, han er jo vennen din. Ja, ja, samme det. Nå må du slutte her. Jeg valgte jo deg for å snakke for en grunn. Hvorfor det? Men du er den eneste som rekker opp han da. Ja, ok, hender da. Bare fortsett. Ok. Og så, ja, det skal komme mer videoer, selv om det tar litt tid. Ok? Ja. Og så, hva står det her da? Ja, hva er det? Det er feil? Ja. Hvor er det hele sveit? Ja, jeg skal gå nå. Og det! Hva kan du drive med nå? Jeg skal hjelpe deg, Mikael. Ja, men jeg driver jo rekord, jo. Ja, men sånn må det. Du må bli ferdig med dette her. Så. Jeg tror det er. Ja. Så. Det er slutt. Men la oss. Det skal ha meg mer videoer på Mikaels YouTube-kanal. Ja. Ja, men herregud, du må nå slutte å prate som i kvakki aragakki her. La meg forlese nett. Ok. Ja, det han egentlig skulle si på den ordentlige måten er at han skal slutte å... Hva er det jeg leser nå? Hva er det jeg skal lese nå? Du skal lese... At det skal komme flere videoer siden det tar litt tid. Ja, det skal komme flere videoer. Etter hvert, selv om det tar jerkelig lang tid, ja. Ja. Men heldigvis så har det nok ikke gitt å poppe så lett, ja. Så det går veldig, veldig bra, ja. Ja. Og så... Hvor skal jeg lese nå? Du skal lese der. Ja, ja, og så heldigvis så skal det komme mer videoer, ja. Det skal komme masse virdu, ja. Og så masse artige barneteva. Du, må du slutte? Ja, men det står jo her. Nei, det står jo ikke der. Barneteva, flytt da! Ok. Ok, dette her blir veldig rart. Sorry, folkens. Det jeg produserer han, Mikael, og informasjonen for å si, det er at det tar litt tid å få ut videoer på YouTube. Men... Det skal gå bra, fordi det tar litt tid å redigere og legge det ut og ordne, bare for å improvisere og fikse på ting. Mikael, han prøver så godt han kan på å legge ut disse episoderne av Quack Family, ok? Så derfor tar litt tid, så dere må bare komme på kanalen til Mikael og sjekke hver dag.
och se om det är något där. För den plejer jag att lägga ut något lite gameplay och det. Så kommer det mer kvacksamling. Ja, då gör du det. Och så säger, står du här då att det ska komma massa nya episoder av Plants vs Zombies, ja. Och kanske en julspecial av oss på kanalen. Och det ska du nog säkert, det är sant, Mikael. Ja, ja, jag tänkte ju att det ska komma en julspecial med docker. Ja, ja, det blir det då. Vi kan inte vara säkra. Men vi får se. Och så står det här att om docker framdeles ser på Mikaels YouTube-kanal. Det har jag peiling på. Så jag plejer ju att vara där och se det. Men jag plejer att se det av och till, sin Quacks Family och det. Det liker jeg best. Jeg skal legge ut med Quacks Family, men jeg har bare ikke tid. Nei, du har ikke tid. Og det er det som er bra. For da kan folk være, da kan folk spenne seg og gjøre seg klar til det skjer. Ja, så. Det, og så står det her at, ja, takk at dere så på infovideoen, selv om den ble litt rar, på grunn av, ja, du vet noe, de der borte. Ja, så. Siden jeg må si ha det, så, ja, ja, ha det! Ha det, ha en fin dag! Det skal komme med Quacks Family og hele samvitten. Ja, vi skjønner det, Mouse. Kan du slå kameraene? Ja, da skal vi se her. Hvor står hun? Ja, her da.